God dag. Jeg tenkte jeg skulle komme med en liten repetisjon på det vi har lært om regler for potensregning så langt. Jeg starter på det helt grunnleggende. A i ente er lik A ganger A n ganger. Altså, vi har et grunntall A opphøyd i eksponenten n. Da skal A ganges med seg selv n ganger. Til et lite eksempel. Begynner enkelt. 3 i annen er lik. Grunntallet 3 skal ganges med seg selv 2 ganger. Fordi eksponenten er 2. 3 ganger 3. Ja. Dette er jo lik 9, selvfølgelig. Vi tar et nytt eksempel. 5 i, ja, la oss si i sjette er lik 5 ganger 5 ganger 5 ganger 5 ganger 5 ganger 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 skal altså ganges med seg selv 6 ganger. Vi går litt videre. Hvis vi har A i minus ente. Hvis vi har en negativ eksponent, så det vi gjør da, det er at vi deler i stedet for å gange. A i minus ente, det er lik 1 delt på A i ente. Ta et eksempel her også. 2 opphøyd i minus 1. Det er lik 1 delt på 2 opphøyd i 1. Vi deler i stedet for gange og beholder eksponenten, men skifter fortegn. Så dette er lik 1/2. Vi tar et nytt eksempel. 3 opphøyd i minus 4 er lik 1 delt på 3 i 4. Vi beholder eksponenten og skifter fortegn, men vi deler i stedet for å gange. Og dette er jo selvfølgelig det samme som 1 delt på 3 ganger 3 ganger 3 ganger 3. Ja, så tar vi en liten definisjon. A i nullte, det er lik 1. Uansett hva tall A er. Om vi har et stort tall eller lite tall, det har ingen betydning. Så for eksempel 943, eller 943 725, opphøyd i nullte, det er fortsatt lik 1. Det er sånn som vi har definert når tall er opphøyd i nullte, så er det lik 1. Vi går videre og går over til multiplikasjonsregelen for potenser. A i ente ganger A i opphøyd i m. Og det vi gjør da, det er at vi summerer eksponentene. A opphøyd i ente ganger A opphøyd i mte lik A i n pluss m. Ta et eksempel der. For eksempel 5 i annen ganget med 5 i syvende. Vi summerer eksponentene. 2 pluss 7
og vi får 5 opphøyd i 9. Vi ser jo tydelig at dette stemmer hvis vi skriver det på en annen måte. 5 ganger 5, 2 i annen, ganget med, her skal 5 ganges med seg selv 7 ganger. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og vi får 5 i 9. Ja. Vi går videre til divisjonsregelen for potenser. A i n-te delt på A i m-te. Og det blir tilsvarende som for multiplikasjon, men vi subtraherer. A i n-te delt på A i m-te, det er lik A opphøyd i n minus m. Ta et eksempel her også. 2 i 8 delt på 2 i 5 er lik 2 opphøyd i 8 minus 5. Og vi får 2 i 3. Ja, vi går raskt videre. Og tar for oss en potens, A i n-te, som igjen er opphøyd i m-te. Og det vi gjør da, er at vi multipliserer eksponentene. N ganger n. Ta et eksempel. Vi har 7 i 3. Og hele det er opphøyd i 4. Vi får da 7 opphøyd i, som sagt, multipliserer eksponentene. 7 opphøyd i 3 ganger 4 er lik 7 i 12. 3 ganger 4 er 12. Ja, så går vi videre til å skrive n-røtter som en potens. Vi har n-roten av tallet a, og skal skrive det som en potens. Da beholder vi rottallet. Dette er en n-rot. Den legger vi i nevneren, og en her. Vi illustrerer dette med et eksempel. Vi har tredjeroten av 27. Vi vil skrive dette som en potens. Da opphøyer vi 27 i en tredjedel. Siden det er tredjerot, blir det 3 i nevneren her, og 1. Så dette er måten vi skriver tredjeroten av 27 som en potens på. Svaret er jo selvfølgelig 3, fordi at 3 i tredje er lik 27. Men hva skjer nå hvis vi har et tall opphøyd i en brøk der nevneren ikke er 1. For eksempel a opphøyd i m delt på n. Da, som tidligere, beholder vi n som roter. Nevneren angir
roten. Grunntallet er det samme, selvfølgelig. Og vi opphøyer det a i m-te. Et lite eksempel. Vi har 8 opphøyd i 2/3. Dette er da det samme som 8. Siden 3 står i nevneren, så er det snakk om en tredjerot. Tredjeroten av 8. Og det er opphøyd i annen her. Det ser du tydelig hvis jeg holder over nevneren. 8 i annen. Vi beholder 8 i annen. Vi kan eventuelt skrive tredjeroten av 8, og hele dette opphøyd i annen. Det er det samme. Ja. Det var det for i dag.